what I hear from our kids. Toppene på Hemsedal Alle opp på bordene Den stemningen her gjør meg gal Jeger, bom og leder Hos en lang regi med ridesal Solen steker her Og alle klikker etter DJ Dan Øl, øl, øl På afterski Øl, øl Skal dra en Indy 360 Olly Kickspin med krogumtvist med bananbrettet til kjeder? Skal du være med våken? Helt magisk.